En stupeklubb og et gamingsenter har gått sammen og startet opp første e-sportakademiet i Bergen. Målet er å gi et fellesskap og fysisk trening til unge som gamer. Trym og Henrik er i full gang med styrke- og koordinasjonstrening, før de skal videre til gamingsenteret og spille Fortnite. Det er fantastisk å få muligheten til å kunne trene i tillegg til at man kan holde på med e-sport. Det er viktig med fysisk aktivitet selv om du må sitte og game hele dagen. For å bli god, så må du trene. Så vi skal utvikle egenskaper. Nummer to er at vi skal forebygge muskel-skjelettplager. Sammen med gamingsenteret Playwell har Bergens Stupeklubb opprettet Bergens første e-sportakademi. Målet er å få guttene ut fra gutterommet og inn i et fellesskap. Vi vil bruke spilling til å få barn og ungdom inn i et samme lokale, slik at de kan se hverandre i ansiktet. I motsetning til det de gjør i dag, som er å sitte hjemme da, og spille alene. Spilling betyr noe for mange ungdommer. Og det som er sorgen, det er at mange av disse her kan ikke vise det de er aller mest stolt av, og får aller mest glede av, til de er mest glad i. Og når vi er her, så det er som et broderskap. Og nå er det folk på meg. Så da kunne jeg tenkt litt hjelp, folkens. Jeg går med fly, jeg. Og guttene regner med at treningen vil gi resultater. Målet nå er at vi skal være med i DreamHack desember 2018, og vi skal vinne. Det er målet.